Tilskudd til drift for friskoler går ned. 2020 blir brukt som gjennomsnittsår for regnskapet i år. Den forrige regjeringen ville justere tallene, den nåværende vil ikke det. Det har vært mye som har skjedd de siste årene. Beregninger knyttet til pensjon, men også knyttet til korona, ikke minst, har vært uforutsigbare. Så sånn jeg får tilbakemelding fra friskolene, så er jeg veldig bekymret. Og derfor så må man ta nye beregninger og korrigere det i revidert. Årlig så får private skoler 3,6 milliarder kroner. Og en del av de pengene vil nå gå inn i den offentlige skolen, som også trenger mer penger. Skoler som går under friskoleloven rammes av dette, blant annet Ansgar Bibelskole i Kristiansand. Ja, vi er bekymret for finansieringsmodellen for bibelskoler. Vi mener jo at vi driver en kjempegod skole, og de som går her melder jo om høy trivsel, og vi mener vi også bidrar noe veldig viktig til samfunnet, som er at etter videregående skole så får elever et år til å vokse og modnes og prøve seg. Vi mener at friskoler er et viktig prinsipp, at foreldrene skal få lov til å velge utdannelse for sine barn selv, og da trenger de også finansieringer, og de barna som går på disse friskolene, de har rett på det samme tilskuddet som et barn som går i den offentlige skolen. Rektor og daglig leder ved Akademiet Kristiansand sier: vi er ikke glad for at det går ned, men vi prøver å være optimistiske og tenker at det er godt nok for å kunne finansiere skolen.